This is a new start. I need to show Norway that I got a brain. Da har jeg noe breaking news for dere. Jeg, som dere kanskje vet, bestod jo ikke videregående. Men nå, dere, skal jeg, godgutten, tilbake på skolebenken og ta opp fag, rett og slett, på akademiet. Det er røyking forbudt der. Det liker ikke. Det skal være min første kampsak på skolen. Fjerne dette her. Men jeg skjønner ikke, står det ikke noen rådgivning her? Resepsjon. Det gamle historieboka mi fra videregående. Herregud, jeg er virkelig tilbake igjen. Jeg skal på rådgivning til en person. Hei! Hei, hei, hei. Vegard heter jeg. Hei, Silje her. Jeg lukker en døra, så ingen hører på. Nå skal jeg vise vitnemålet mitt, så da kan dere bare være snill og keep on working. Love you. Her. Kompetansebevis. Ja, det var ikke vitnemål. Ja, det står ikke vitnemål, nei. Her var det mørkt. Det var mørkt. Jeg kan bare meddele det at jeg hadde faen meg 16 dager og 66 timer fra hver tredje året. Det var en god russetid. Det var en god russetid. Ja, 4 i engelsk, Vegard. Det er jo veldig bra. Det starter bra. Og så var det litt verre med spansken, sier jeg. Ja, den gikk ikke i det hele tatt. Matte fra andre klasse. Trengs å gjøres noe med. Jeg blir litt fra karakteren min. Det blir litt sånn samfunnsfag M2-er. Det handler om latskap, for jeg er jo ikke dum. Alle som er over 23 år og har 5 års praksis. Jeg har masse praksis, ja. I'm an influencer. Influencer. I've influenced fucking Norway for 5 years. For da er det egentlig bare 6 fag man trenger fra vitnemålet. Hola, de sier det gracias. Men matten må du i hvert fall gjøre. Ja, matte, det går fint. Den skal jeg ta. Jeg kan ikke starte med matte, for det blir som å starte med svartedabben. Så jeg må begynne rolig på en rolig nydelig forkjølelse. Ja. Så jeg hadde egentlig tenkt kanskje for eksempel å begynne med historie eller noe. Hvilke karakterer er det du håper å oppnå? Jeg vil ha en 5 eller 6 i historie. Ja, det er det du er god for. Nå angrer jeg på at jeg sa det, men jeg har aldri fått en 6 i hele mitt liv. Her er det noen spesiell utdanning du ser for deg at du har lyst til å komme inn på senere i livet? Ja, og så jeg har egentlig alltid hatt en drøm om å bli barnevernspedagog. Så det er det som på en måte motiverer meg også litt, at jeg kan eventuelt komme inn på det studiet i in the end of the road. Så er eksamen før jul. Før jul, ja. Lille julaften, eller? Ja, altså, det kan være når som helst mellom november og desember. Så fuck! Jeg skal en uke til New York i november. Du skal fuck en uke til New York. I'm going to New York City! I'm going to... nei! Ok, greit. Da håper vi satser på det i hvert fall uansett. Uff, det gjør meg mer nervøs enn å lede VG-lista, jeg bare sier det. Jeg må lese, jeg må konse. Du må lese. Da blir Andreas fornøyd, læreren din. Heter han Andreas? Han heter Andreas. Hvor gammel er han? Han er født på... Ikke si 40-tallet. 50-tallet? 80-tallet. Nei, er han ung? Han er ung. Tenk å få en sekser og finne kjærligheten. Rådgivning avsluttet. Ha det godt. Det var nydelig. Gud, for et fremadstormet menneske jeg. Gikk det kjempebra det da? Da er jeg i TBG, for jeg skal kjøpe nytt antrekk fra topp til tå til første skole da. For når jeg går inn i det klasserommet skal folk tenke, nei Gud! Se på det kjøttstykket. Og jeg skal jo da ikke ta fag alene heldigvis. Har fått med meg min kjære venninne. Hei, Gebsen. Hei. Gabby skal være med på denne ferden. Nei, men hei! Vi skal kjøpe nytt antrekk til første skole da. Ja, det er riktig. Ja, du begynner å ta opp fag i morgen. Du studerer jo, det gjør du vel? Gjør du ikke det? Jo, jeg studerer. Ja, nettopp. Du har lykkes, du, Eirik. Ok, nå må vi finne klær. Jeg må se rik ut. Herregud, er det hundeseng her? Gabby! Vi kan kjøpe den her og bruke det som sånn sete på de harde stolene i klasserommet. Skal jeg gå med dress? Vi kan jo late som at vi er Gossip Girl. Men er det ikke litt bedre å ha sekk? Vi begge må se ut som at vi kommer fra velstående familier, og at vi er ressurssterke, og at vi er her fordi vi bare har lyst til å forbedre oss litt. Det er så sjukt at jeg går rett tilbake til det når vi gikk på videregående, at vi var opptatt av å se rike ut. Jeg vet. Og ikke rike i det hele tatt, så jobber vi på Statoil. Nå må vi finne et eller annet mer, Gabby. Kan, skjorte? Den var jo fin, da. Presamsi. Er det ingenting som frister? Nei. Er du ferdig? Slapp av litt, da. Ja, den passer jo ikke, den skjorta her, da. Den passer, den? Ja. Nå går selvtilliten. Fort som faen. Ok, skal jeg gå og se om jeg finner noe? Ja. Jeg kan ta med begge de to, så kan jeg se hva han syns. Den kan du ha på deg. Hvis jeg går inn i klasserommet nå, er det første skole, da? Ja, skjorta var fin. Ja, hva hadde du tenkt om meg, da? Og du er deilig. Du... Godkjent. Vi må ha pen. Papir, kalkulator. Hva skal du med kalkulator i historietimen? Åja, faen. Her, vet du. Jenta mi. Tenk at før så var jeg med ho. Nå er jeg med det. Skal vi ha fargeblyanter, eller? Må vi ha sånn meldingsbok, eller om vi er syke og sånn? Tenk hvis mora må være sånn, Vegard er hjemme med feber i dag. Du, Gabby, den her skal jeg kjøpe til deg. Ha tro på deg selv. Våg å glittre. Uansett. Den skal du få. Kan ta bestemor.
Sånn. Åh, passer! Åh, fy faen. Åh, vi er gulp fra videregående. Tenk at nå skal vi tilbake på skolen hjemme. Jeg vet det. Men gud av meg. Hvis dette er en penn, så tar jeg den. Med diamant. Når man først skal gå på skolen, så må man gå tilbake med stil, si. Det er det jeg gruer meg til. Sånn Napoleon og dritt. For det skjønner jeg jo ikke en dritt, da. Du vet vi skal ha med Napoleon, eller? Mm, hvem var Napoleon da, Gabby? Jeg vet hvem det er, men... Gabby, hvem var Napoleon? Hvem var Adolf Hitler, da? Ja, herregud, slutt, da. Hvem, au, hvem var Adolf Hitler? Er du dum, eller? Ja, men svar på spørsmålet bare, da. Au, Gabby, skjerp, da. Du ødelegger. Kan du bare si, hvem var Adolf Hitler? Nei, jeg gidder ikke å si sånn, for du skal bare teste meg. Ja, men det, jeg prøver jo bare å teste deg, for vi, dette er jo det vi skal teste seg. Nei, første skole er i morgen. Ikke, vi skal ikke... Men, Gabby, hva... Nei, kom. Nei, jeg går nå. Tusen hjertelig takk. Ha det godt. Ha det. Ikke spør meg. Hvem var Adolf Hitler? Jo, jeg vet hvem han var, men ikke gud å spørre om. Nei, nei, men du må bare si, hva var det han gjorde, Adolf Hitler? Han skulle utrydde jødene. Ja, bare det? Gud, jeg hadde tenkt å fise, men jeg tror jeg kommer til å bæsje på meg. Vær snill, jeg venter det når jeg kommer til å bli. Ok, sorry, jeg feis. Beklager jeg på det sterkeste, men det måtte til. Jeg må rydde og vaske leiligheten etterpå. Jeg gruer meg. Du kan få 2000 kroner hvis du gjør det. 2000 kroner? Åh. Oi. Ja. Da betaler du, Maria. For kødda. Morsomt. Sånn, tusen takk, Johanne. Du er så flink! Jobber på. Nei, Gud, den har tatt seg opp. Ja. Den så ikke sånn ut før. Gjorde den ikke det? Nei, så svær i baconbit der. Åh, så deilig da. Nei, nå angrer jeg nesten. Men du, ja. Hvorfor liksom akkurat nå? Hvorfor skal du ta opp fag akkurat nå? Det går jo så bra. I have a great career. Yes. My career is floating. Ja. Men så føler jeg liksom helt at det er et eller annet jeg, liksom, jeg mangler. Jeg må gjøre noe annerledes. Det er en veldig overflatisk jobb, liksom. Og jeg trenger på en måte å bruke liksom, hodet litt mer. Og, liksom, jeg vil jo ha en utdanning etter hvert, ja. Liksom. Jeg vet at jeg ikke orker å holde på med i det gamet her alt for lenge. Tror du liksom jeg har lyst til å være influencer til jeg er liksom... 92. Jeg orker ikke å sitte på Engveien eldresenter i Stockholm og bare sånn ta bilder liksom av oh my god, my new walker, it's so amazing, pimpen opp noe sånn her i Paris med sånn her Louis Vuitton mønster og. Herregud. Angrer du ikke litt på at du ikke ga litt mer innsats når du faktisk gikk på videregående? Jeg angrer kraftig, ja. Mm. Fordi da hadde, gud, han var kjekk. Han var kjekk og ung, sånn da. Ja. Kjenner du? Nei. Å nei. Men hvordan jeg var på videregående, det er sånne ting jeg synes er så jævlig weird å tenke på, på en måte. Hva da? Se på det her. Se så jævlig! Her er jeg rasket rundt med akneskjerfe over russegenseren. Det er flaut. Herregud! Se på det her. Her er redigert leppa mi større. Ja, men har du på sminke der? Ja, der har jeg det jeg sminket meg første gang, 2014. Åh, se på meg. Det er bare helt sykt kult. Tenk å være så rassete, liksom. Du har jo forandret deg en del, da. Du har jo som regel beina på jorda. Som regel? Du er litt sånn... Ja, jeg er jo diva. Du er selvfølgelig du, ja. Men nå er jeg, jeg føler meg mer voksen. Det er det som er det. Jeg føler meg jo grown up. Jeg er som motherfucker. Så jeg føler liksom sånn at nå er det på tide å følge med i timen, for å si det sånn. Ja. Jeg er så mett, da. Ja, det er jeg også. Ok, da får jeg vel kjøre deg hjem, da, snuppelura. Du, yes. Kan, ikke har lappen. Jeg er i hvert fall vitnemål. Herregud. Må du roe deg kraftig ned? Nå kjører vi hjem.